Jeg er fra Armenia. Da jeg var 6 år gammel, bestemte min mor at jeg skulle spille piano. Men på opptaksprøven til musikkskolen sa rektoren nei, han må spille cello. Siden har musikken vært mitt lille privatrom, der jeg kom føle meg helt naturlig. Noen veldig få ganger i livet har naturen gitt meg en opplevelse av at tiden stopper helt opp. Og det samme har jeg en sjelden gang opplevd mens jeg spiller cello. Det er en ubeskrivelig følelse. Jeg flyttet fra Armenia da jeg var 22 år gammel. Siden har jeg bodd flere andre steder i verden. Men det var først da jeg kom til Langfjord at jeg følte meg hjemme igjen. Her har jeg nå min familie, naturen og musikken. Hva mer kan man ønske seg?